Ui, ui. Skal vi se. Men der holdt jeg på å dø før, Erik. Dom. Ute på tur. Da er det alltid litt spennende. Og komme så over. Olala. Her var det mye vann. Men så fjerner det demningen. Den ligger her. Åh! Det har gått oss bort. Nå er den i gang, vet du. Raskeste veien opp er jo rett opp. Så har du han klatrebust til høyre der borte. Ja, jeg kjenner at det lever. Ja, liksom, han har optimale klatresko, da. Hvis Lars titter nøye etter her nå, så ser du at det er både gamasjer og maksdemp som klatresko. Det går stifin her, skal vi se. Da er vi direkte inne fra det høyeste punktet i Finnemarka. Her er det så høyt. Vi vil ikke se på høyt her. Det er faktisk så høyt at ja, det er sant. Her oppe snør det. Snøballkrig på det høyeste punktet. Nå har vi droppet å drikke fra flaska. Han bare lager snøballer og suger til seg væske. Oi! Ja! Åh! Åh! Ja! Hurra! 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 Hva heter det her? Det er Finnmarka, da. Hvor høyt er det her? Her er det cirka 700 meter, da. Litt under. Er det det høyeste? Der du står nå? Nei, det er jo ikke det. Nei, det er ikke det. Vi har nettopp vært på det høyeste. Akkurat det. Her var jeg da, i det høyeste. Det er fristet å snarere nå. Jeg gruer meg allerede. Og den, oh ja, den var litt løs. Det er sånn. Også sånn. Også den eminente på logsen. Åh. Åh. Fisk lag. Ja, det er. Ja, vet ikke. Ako din. Spørsmålet om vi er på Hørtekollen. Ja, det er jo bjørnleina. Det er boka med Hørtekollen, det er litt forvirrende. Det er det gule sider. Gule sider kart, eller er det noe annet? Hva skal vi stole på? Det er litt